med hud og hår. Åge Aleksandersen! Trivelig, det. Ja, koselig, det. Du, heftige saker, si meg bare. Ja, til hvert fall til en gammel kall som meg. Ja, helt klart. Du kaller denne nye CD-en som slippes om en ukes tid Åge med hud og hår. Det er jo en løfterik titel. Ja, det er jo det. Er det sant? Ja, vi ser det. Ja. Fortell om altså, det bandet du har med deg. Er det gode og gamle? Men du har fått to nye folk med som ikke akkurat stiller med eller driver med rock'n'roll til daglig? Jeg har med meg to musikere fra Trondheim Symfoniorkester. Håkan Henriksen på kontrabass. Og Konstantin Popp-Kristoff på fiolin. Og hvorfor var det viktig å få med dem, synes du? Trengte du å få noe, det lille ekstra? For du skal få det rett frem jeg var på et selskap for godt over et år siden. Ja. Da sto de og spilte noe sånn sigøynermusikk borti et hjørne. Jeg forelsket meg momentant. Jeg måtte bare spille med. Ja. Sånn var det. Det er bra. Du, jeg tenkte, når du skulle komme og jeg skulle få lov til å stå her sammen med deg og sånn, så synes jeg skulle ta med en liten gave. Ja. Og så handler du på postordre. Nei, jeg gjør ikke det. Ja, det jeg skjønner ikke hvorfor ikke folk innrømmer det. Fordi at nei, jeg har han løger, du så jo postet. Jeg lyger ikke, jeg har aldri gjort det. Han var postet kongen løger, vi så jo når ligningen ble lagt ut. Han har jo blitt styrtrik fordi folk kjøper det, så det må jo være der som, ja. Jeg tror mange gjør det, men ok, jeg tror deg på det. Jeg har kjøpt en liten ting, for jeg tenkte at kanskje jeg ikke hadde gitt deg denne her for noen år siden. Men du har jo blitt mer borgerlig, Måra, du og Åge. Så jeg tenkte kanskje på flate. Men du, jeg må jo liksom si, her var jeg inspirert av låta di faktisk, når jeg kjøpte den. Mytje lys og mytje varme, tenkte jeg da, vet du. Ja. Men det som er litt skuffende, det er, jeg må innrømme at den gangen her så ble jeg litt skuffet. For det første så var den i grunn litt mindre enn jeg hadde tenkt meg. Kan du snakke om noe? Denne lampa. Ja. Og så var det ikke noe lampe. Det er ingen pære her og ingen ledning eller noen ting. Men den lukter godt. Det er en roseduftlampe. Kan du kjenne den? Nei?
Nei, men den lukta når den kom. Oh, ja. Ja. Vær så god. Takk skal du ha.